ikke bli bedre egentlig. Det er godt skudd det der, det kan jo ikke bli bedre. Det var bra plassert også. Ja, jeg... Hei, så flink da! Hei, så flink! Hei, så flink! Eller jenter, hva det er? Herman. Hei, så flink! Herman heter han, og han er gutt. Hei, så flink! Ja. Takk! Hva til dere? Det var nydelig. Hvordan føles det? Deilig. Hvertfall når du ser det ligger. Ja. Det er gjerne noe kødd. Men det var et godt skudd. Ja. Et utrolig godt skudd. Og så blir jeg så glad når jeg må komme, og så har dere ikke rotet så mye. Ja, så, og da var det rett på. Det var deilig. Kjempebra. Markert skuddplass og ja, det alt etter bok også. Det var herlig. Det var en fin bok. Ja, det var det. Stortusen, vet du. Det er ikke gjennomskyting med greiene her, eller? Oi, er det det? Kom til bommer? Oi, det var litt lavt. Tatt hjertet der, ja. Tar du fem hovlet? Har du en fin en? Ja. Skal vi dra ned? Det kan vi kikke utenfor. Ja, det kan vi gjøre. Overfor veien. Nei.